Hei sånn folkens, og hjertelig velkommen til en helt ny video her på kanalen. I dag spiller vi Fortnite. Vi spiller en solo. Se på det lute mitt. Jeg bare luta rundt og hills og det her. Og se sirkelen. Det er faktisk en vakker sirkel. Det er rart. Så hvis dere har lyst til at jeg skal lage flere videoer, så like og ja, kommenter. Og så blir det okay, så let's get into it. Let's play. Så, jeg tenker, kanskje vi bør gå liksom mot Semiato og en legendary Scar. Legendary Scar er det ingen runde. Akkurat jeg startet under en blå AR på bakken. Jeg bytta med den. Så jeg vil si at jeg får aldri runde. Folkens, hører du det? Ja. Og der. Smash viden. Jeg har også vært med rådene. Med masse skil og sånn. Jeg fikk makse skil på. Det er liksom, det her har vært, det her er insane. Det her er helt insane. Oi, der er den. Ok, jeg har ganske mye materialer, så det er egentlig bare å bygge. Så jeg håper du egentlig har likt denne videoen. Jeg fikk masse bra loot, men den dritten der kom inn og ødela alt. Så ja, subscribe og gjør alle, ja, dere skjønner, like og kommenter. Ja, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra.